Det er skremmende faktisk hvis det er så enkelt. Hvilken personlig informasjon er du mest redd for å miste? Det er for eksempel hvis jeg skal på nettbanken min, så har vi en bank-ID å gjøre. Den transaksjonen der. Jeg er redd for noen som stjeler pengene mine, rett og slett. Forståelig. Mest, jeg tror det er tilgang til e-post, passwordinformasjon. Men tenker du noen gang på det? Som for eksempel hvis du er på flyplassen eller du er i byen, så er det åpne nettverk der. Faktisk nei, ikke så ofte. Det er bare hvis man har mulighet til å koble til, så man kobler til. Hvis du er på et åpent nettverk, da, så kan alle andre som er på det åpne nettverket, de kan se din aktivitet. Da. Det er som å sende et postkort, sånn at alle kan se hva som står der. Da. Og det er jo veldig, veldig ubehagelig å tenke på. Ja, ja det er jo det. Men med VPN så er det på en måte inn i en sånn sikker tunnel. Okay. Sånn at du kan fortsatt drive med de samme aktivitetene, men det er ingen som kan se inn. Det er kun for deg, så det er låst inne på en måte. Høres deilig ut. Ja, ikke sant? Mannen min, han sier jeg elsker tunneler, det er alltid god vær i tunnel. Ja, det er godt sagt. Vil du se hvordan det funker, eller har det på telefonen? Ja, gjerne. Ja. Fordi man går inn sånn her, og så der, på safe, så trykker du på safe wifi. Å ja. Sånn. Og den knappen, som da er sikker nett. Så bare trykker sånn? Ja. Og da var det gjort. Ja. Genialt. Veldig bra. Veldig bra. Og så er man helt safe, da er man liksom inne i den tunnelen. Det var mye enklere enn jeg trodde.